for noen dager siden så hadde ikke vi organist. Men når jeg kom nå, så står der en dame og griner på grunn av den vakre musikken din. Isak! Han har drept min sønn. Og jeg forstår ikke hvorfor. Gud har en vilje med alt som skjer. Hva med ondskapen da? Har han en vilje med den også?